Radio. En podcast for deg som koker kloden. Og for du som vil redde den, så klart. Ja, det stemmer. Grønnhetstyranniet en podcast for alle som anerkjenner at det menneskeheten selv som har satt seg i miljøklypa, og at det derfor faller på oss å åle oss ut av den. Mitt navn, det Lage, og jeg talsperson for Grønn Ungdom, og du lytter til den aller andre episoden av Grønnhetstyranniet i manns, kvinns og hens minne. Med meg ved podcastroret i dag så har jeg ingen ringere enn Anna, også talsperson i Grønn Ungdom. Hei Anna, visste du at det var 404,35 milliondeler CO2 i atmosfæren forrige uke, og at det over 22 milliondeler mer enn det var samme uke for 10 år siden? En rekke forskere og klimaaktivister, de sier at det eneste trygge CO2-nivået, det på under 350 milliondeler. Og det en terskel som vi passerte på 80-tallet en gang, så her det bare å hente fram CO2-støvsugeren og skru på hockeysveisen. Men det ikke CO2-målingene fra Mauna Loa vi skal snakke om i dag. Hva det vi skal snakke om i dag? Vi skal snakke om kvinnedagen, feminisme, 8. mars, diverse. Og hvem skal vi snakke med? Dere skal snakke med meg, Andrea, leder for Grønt kvinnenettverk i Miljøpartiet De Grønne. Velkommen, Andrea. Veldig Takk. Hyggelig å ha deg her. Du kommer nesten direkte fra United States of America. Yep. Kult å ha deg her i Grønn Ungdoms podcaststudio i dag. Jeg tenkte egentlig først å spørre deg hvorfor vi har en kvinnedag, hvorfor vi for eksempel ikke har en mansdag, men et kjapt Google-søk gjorde at jeg ble opplyst om at det finnes en mannedag, eller en mansdag, litt usikker på hvordan man uttaler det, og at den pleier å være på 19. november, og at det flere organisasjoner og ulike land hvor det en del engasjement rundt denne dagen. Men la meg da i stedet for spørre, hva forskjellen på mannedagen og kvinnedagen, og de like viktige? For det første så vel forskjellen offentlig eller formell anerkjennelse av dagen, kanskje. Kvinnedagen FN-anerkjent, og det ikke mannedagen, men den jeg så at den var, i hvert fall i 2013, fikk en sånn honorable mention på likestilling- og diskrimineringsombudet sin hjemmeside. Og der hadde de lagt ut 6 eksempler på mannsdiskriminering, hvorav alle eksemplene var egentlig diskriminering av tilfeldigvis menn på grunn av andre ting, som funksjonsnedsettelse eller seksuell legning. Så jeg tror kanskje det kan være en grunn til at vi trenger kvinnedagen mer enn mandagen, på en måte. At de hadde ikke noen særlig gode eksempler å komme med. Men det jo så klart mye problematikk og psykisk uhelse og stereotypier og trange kjønnsnormer som gjelder for menn også. Det er absolutt viktig å ha fokus på det, men den kjønnsproblematikken er ikke like stor for menn som det den for kvinner, tror jeg det trygt å si. Jeg tror også man trygt kan si det i et historisk perspektiv og i et globalt perspektiv i dag, at det en ubalanse mellom kvinner og menn, og at det fortsatt behov for feminisme og likestillingskamp. Men i Norge på 8. mars, når vi skal gå i tog, hva betyr det for oss i dag? Vi lever tross alt i et formelt sett likestilt land. Vi har juridisk sett som kvinner de samme rettighetene som menn. Vi har en rekordstor kvinneandel i arbeid i Norge. Og vi får lang foreldrepermisjon. Det mange kamper som vunnet, da. Men hvilke kamper må vi fortsette å kjempe? Hvilke kamper viktige i dag? Kanskje den største kampen at du sier vi formelt anerkjent som et likestilt land. Og det mye vi har fått til via lovendringer, men det ikke så mye vi har fått til via strukturendringer, for eksempel. Og det andre aspekter ved samfunnet som spiller inn enn hvilke rettigheter vi har. Og det så klart bra at vi har fått de rettene vi nå har, men hvilke rettigheter kan hindre at vi blir seksualisert i media, at vi største offer for vold i nære relasjoner, og til og med at vi mest utsatt i klimasaken til og med. Ja, fordi kvinner rammes hardere
av klimaendringer enn menn på verdensbasis. Det har blant annet sammenheng med at det er flere kvinnelige bønder i en del utviklingsland som fysisk rammes hardere både i hverdag og arbeidshverdag. Og litt sånn i forlengelsen av det da, så tenkte jeg å spørre litt om hvordan du ser på likestillingspolitikk eller feminisme i et grønt perspektiv, for vi er jo begge medlemmer av Miljøpartiet De Grønne og driver med grønn politikk. Er likestillingskampen viktig i vårt parti? Den er absolutt veldig, veldig viktig, og det er en forutsetning at vi har et likestilt samfunn for å få til de endringene som Miljøpartiet har lyst til å få til i samfunnet. Kanskje, altså nå har det jo likestilling og feminismebølger kommer jo, som nevnt, i bølger, og nå er vi igjen akkurat nå, og det som kanskje er nytt i denne omgang er jo at det er mer fokus på interseksjonalitet, og det er jo veldig bra, og der tror jeg også at De Grønne har en tydelig stemme. Vi har profilert oss på transrettigheter, kanskje ikke De Grønne så mye som Grønn Ungdom, og det er mer enn bare de to heteronormative kjønnskategoriene som er viktig i dagens feminisme. Hva betyr interseksjonalitet? Det betyr at det er ulike utfordringer man kan ha som kan påvirke ditt liv, bare hvordan du har det på en måte, hvordan du blir mottatt i samfunnet. Så du kan ha for eksempel det at du er kvinne kan gi deg en ulempe sammenlignet med å være mann, og så hvis du da i tillegg er en kvinne med minoritetsbakgrunn, så er det også en, på en måte en ulempe da. Det finnes utfordringer ved å på en måte bli ekskludert fra flere grupper på en gang, eller altså ikke flere grupper, men bli ekskludert på grunn av flere ting på en gang, ja. På grunn av flere kategorier man tilhører på en gang, og at man bør tenke på tvers av de kategoriene da, når man snakker om og diskuterer og utformer likestillingspolitikk. Jeg bare lurte på om du, Lage, i den anledning kunne si litt om likestillingsplattformen til Grønn Ungdom. Ja, for den er jo dritbra på det meste vi påstår. Det er jo kanskje er jo betalt for å påstå det. Men vi har jo jobbet litt med det her i Grønn Ungdom, og vi prøver jo å få Miljøpartiet De Grønne også med på å veta en likestillingspolitikk som har et sånt bredere perspektiv, og som ikke bare handler om på en måte, kvinnekamp i tradisjonell forstand, men også transpersoners rettigheter, og at man skal gå vekk fra all form for diskriminering på bakgrunn av liksom, kjønnsuttrykk og seksuell legning, eller orientering for den saks skyld. Altså, uavhengig av hvem du forelsker deg og hvem du liker å ligge med, på en måte, så skal ikke du møte stigma i samfunnet, og det her som du snakker om med interseksjonalitet kommer inn, ikke sant? Altså, funksjonsevne skal heller ikke spille en rolle, og at man må ha med seg disse her perspektiver inn i den debatten, da. At man ikke bare snakker om hvite norske kvinner sine rettigheter kontra hvite norske menn sine rettigheter, og funksjonsfriske menn og kvinner, ikke sant? Men man kobler inn alle disse her andre tingene. Det tror jeg, det er det som er en moderne og grønn og progressiv feminisme, spør du med? Meg også. Ja, jeg er enig. Så tror jeg kanskje utfordringen ligger litt i, eller man må passe på å understreke at det å på en måte bringe inn det perspektivet, det å breie ut likestillingssaksfeltet på den måten, at det ikke handler om at man skal glemme den mer liksom, tradisjonelle kvinnekampen, da, som handler om å gi kvinner både formelt og reelt sett de samme rettighetene og mulighetene som menn. Vil du skyte inn noe der? Ja, for du snakket om det her i sted, at vi, liksom, ja, vi er formelt likestilte, men ikke faktisk, på en måte. Og jeg mener at en av de beste eksempler på det, som man kan se liksom, i statistikk, er jo at vi har jo kvotering i sånne aksjeselskap sine styrer og sånn i Norge, og da ser man på statistikken på det, så står det sånn, ok, kvoteringen sier at det skal være liksom 40% kvinner i disse her styrene, og hvis du ser, og så, da vil jeg spørre dere, hvor mange prosent tror dere at det er i dag? Hvis kvoteringen sier at det skal være 40%, så er det vel 40%? Og hvis det blir fylt? Ja, altså den blir jo fylt, for det er på en måte lovpålagt, ja. Men det er nettopp det du sier, Anna, det er liksom, det er akkurat 40, det er ikke litt over engang, det er liksom akkurat på kvota, og da er det ikke reell likestilling i samfunnet, sant? Overhovedet ikke, og jeg tror at det går an å kjempe flere likestillingspolitiske kamper på en gang, da. Og det er jo nettopp det som jeg synes er fint med 8. mars og 8. mars-toget, at det, selv om det hvert år er en del bråk rundt for eksempel parolemøtene og sånt nå, så er det jo
alltid mange forskjellige paroler i toget som man kan velge å gå under, og som vil få sin fane den dagen. Da. Og det er veldig flott. Men når vi nå er liksom litt tilbake på 8. mars-diskusjonen, så tenkte jeg å spørre deg, Andrea, om du fikk med deg liksom bråket rundt årets parolemøte, for du var jo i USA. Jeg var i USA, men internett finnes også der. Jeg fikk med meg bråket. Det er jo ganske regelrett dritt, kan jeg si det? Ja, skipt da. Regelrett dritskipt. At det skal bli en sånn dårlig stemning på et parolemøte hvor folk på en måte egentlig er samlet rundt en større sak, og så skal man begynne å bruke nedlatende hersketeknikker og grovt grov munnbruk. Ja, og da, når mannen i dette tilfellet er da Kari Jakkesson, som sa til noen unge venstremedlemmer at de burde suge 10 pikker om dagen for å sette seg inn i hvordan det var å jobbe som sexarbeider, da, som var det de tok til ordet for at man skulle kunne gjøre også i Norge. Ja, og så kan man tenke seg hvordan man ville reagert hvis en mann sa det til Kari Jakkesson, for da ville det vært sånn hersketeknikk med en gang, men man tenker ikke på at det også er like ille å bruke hersketeknikk i aldersskille da, med eldre mot yngre. Jeg tenker litt sånn, hvis vi skal prøve da, å gjøre det vi mener er riktig, og ha en diskusjon hvor vi tar utgangspunkt i motpartens beste argument, så skal jeg nå prøve å liksom tolke Kari Jakkesson i beste mening, og så liksom høre hva dere tenker om den tolkningen. Da. Fordi at det, sånn som jeg forstår henne, da i beste mening, er at hun mente å gi en beskrivelse av hvordan forholdene er for en del prostituerte, og ikke bokstavlig talt ba disse jentene fra Unge Venstre om å gå og suge pikk 10 ganger om dagen. At det var mer et retorisk grep. Det jeg lurer på i forlengelsen av det, er, liksom, er det greit å gi en sånn type beskrivelse for å på en måte vise hva det betyr, og liksom i samme åndedrett si at dette har ikke dere peiling på, dette vet ikke dere hvordan er når dere tar til ordet for å skrote parolen om å håndheve sexkjøpsloven og sånt noe. Er det liksom innenfor, eller er det helt utenfor, selv om vi tolker henne på den måten? Jeg synes det finnes alltid bedre måter å få fram poenget sitt på enn å være nedlatende mot andre. Kanskje ikke det er akkurat språkbruken som var det verste, men at man umyndiggjorde noen andre som da også var yngre ved å si at deres meninger var dumme, og at den eneste rette måten å gjøre ting på var på vår måte. Og det er det som er problemet, at man, når man har såpass mange paroler, så er jo det et vitnesbyrd om at det er veldig mange forskjellige meninger om hvordan vi skal nå målet, og så må det være lov, og så kan man heller prøve å være helt enig om at hva målet er, og det er jo å få til reell likestilling. Mener du at det på en måte er en, eller virket da, som det var en form for liksom generasjonskonflikt, eller en generasjonshersketeknikk som på en måte kom til syne der? Altså, det var jo en hersketeknikk, så man kan jo kalle det en generasjonshersketeknikk utifra hvem som brukte den mot hvem. Og det er jo kanskje en slags skillelinje om at den gamle kvinnekampen som du snakket om i stad, at den kanskje ikke har kommet så mye lenger hos de eldre, men at det er litt flere impulser og perspektiver i de litt yngre politiske aktive i dag. Hvis det er lov å si. Hvis jeg kan si det, altså jeg er jo enig med Kari Jakkesson i at vi bør håndheve sexkjøpsloven. Men jeg tror det er en utrolig dum strategi. Og på en måte, altså, den formen da, den der at man skal lage liksom en massiv vegg av fordømmelse overfor folk som med liksom saklige argumenter hevder noe annet. Og en av grunnene til at de mener at det er en strategisk bommert, det er jo for eksempel det man kan se, hvis du går i kommentarfeltet på internett for eksempel, og det er diskusjoner om feminisme og sånne ting, så eksisterer det en enormt utbredt oppfatning om at liksom feminisme, det handler om å hate menn, og det er liksom bare sinte sånne furier, ja, som liksom hater menn, og hater alt som har med menn å gjøre, og ved å da anlegge en liksom aggressiv retorikk, det vil fyre opp under den stereotypien da, selv om det på en måte er feil, for det er jo ikke det feminisme handler om i det hele tatt. Feminisme handler om å bryte ned liksom skadelige strukturer som tvinger folk til å gjøre ting basert på hvilken kjønnskategori samfunnet har tilskrevet dem, ikke sant? Det er det vi har nødt til å liksom takle, men da kan vi ikke liksom holde på sånn, Kari Jakkesson. Ja,
jeg synes jo, når vi først snakker om kommentarfelt, da, at det er kanskje et av de største liksom, bevisene på de strukturene som fortsatt finnes i samfunnet, at hvis du går inn og på en måte tråler x antall kommentarfelt, så vil du observere liksom, hatske og hetsende kommentarer rettet mot alle mulige folk som ytrer seg og mener ting om politisk mer eller mindre kontroversielle saksfelt, enten de er kvinner eller menn, eller ikke vedkjenner seg de kategoriene, eller er etniske minoriteter, eller ikke. Men når du har gått gjennom en viss mengde, så vil du likevel alltid se at trykket eller mengden kritikk, hets og trakassering er større mot noen grupper. Og det er mer mot kvinner enn mot menn, det er mer mot etniske minoriteter, det er mer dritt som kommer mot kjønnsminoriteter. Det viser jo at det fortsatt er en vei å gå, at mengden belastning du må tåle er større hvis du for eksempel er kvinne og ytrer deg politisk i offentligheten. Det er vi nødt til å ta på alvor også i disse liksom ytringsfrihetsdebattdager, at noens frihet til å skrive nøyaktig hva de vil i et kommentarfelt kanskje går på bekostning av enkelte gruppers frihet til å ytre seg offentlig. Kan jeg spørre deg om en ting, Andrea? Feminisme som begrep, og det har vært en debatt i De Grønne, at liksom, skal vi kalle det feminisme, eller kan vi ikke bare kalle det liksom humanisme eller likestilling, og på en måte ikke fokusere sånn på det feminine, da, som jo ligger implicit i det begrepet. Hvorfor er feminisme et relevant begrep? Det er fordi nettopp det legger fokus på et kjønn, som er klart underrepresentert i politikken, klart underrepresentert i styrer, og som fortsatt har mye igjen før de har en reell likestilling. Og hvis man på en måte lar være å bruke det ordet, så er det, tror jeg, kanskje litt lett å glemme at vi ikke faktisk har reell likestilling i dag. Og ved å ha fokus på det ordet, så har vi det hele tiden i bakhodet at sånn, ja, det er det vi må få til. Ja, jeg synes jo at det er en fin ting å avrunde med, egentlig. Vi slår fast at feminismebegrepet fortsatt har en verdi og en viktig funksjon i debatten om likestilling. Og så vil jeg si til slutt også at jeg håper at de som hører på dette i dag på 8. mars går i tog senere, og dere som ikke kan gå i tog eller kanskje hører denne podcasten når 8. mars er over, går i tog neste 8. mars. Kan jeg legge til en ting der? At dere heller ikke kun tenker likestilling 8. mars, men kanskje tenker det de andre dagene i år også. Og kanskje særlig på valgdagen til og med. Oi, kanskje særlig da. Ok. Tusen hjertelig takk for at du ville besøke oss, Andrea. Vi gleder oss å samarbeide videre med Kvinnenettverket og redde verden sammen med dere. Yep. Takk til Anna for at du alltid er kul og grei. Og takk til lytterne for at dere hørte på. Vi er Grønnet Tyranniet. Vi er tilbake om 2 uker med nye gjester, nytt tema. Kanskje har verdens klimagassutslipp begynt å falle innen da, hvem vet. Hvis du har tips til hva vi burde snakke om, eller hvem vi burde snakke med, eller du bare vil ha noen å sende e-post til, da kan du nå oss på tyranniet@grønnungdom.no. Trå varsomt, sov godt. Adjø.